men det lekker. Fordi at etter hvert så får Google Scholar betydning, der ligger vitenskapelige artikler. Og de artikler som ligger der åpent tilgjengelig er mer brukt enn de som ligger lukket i databaser. Så det er nok bare tidsspørsmål hvor lenge forlagene klarer å holde kontroll. Kredittvurdering, lukket database, men du får gjort det her veldig billig. Alltid vært vurdert som en potensiell stor mulighet med IT, ikke stått helt igjennom med disse forskningsartiklene som det store unntaket. Open access for vitenskapelig publisering, det er en trussel, eller ikke egentlig en fremtid, men det er at en god del forskningsråd sier vi bevilger kun penger hvis du publiserer dine artikler på åpne kilder. Det gjør de blant annet i England. I Norge har de begynt å nevne at det er viktig at du publiserer åpne kilder. Så om 10 år så er nok det den vanlige modellen. Hvorfor vil ikke vi betale? Det er billig å legge ut data. Det blir betraktet som en rimelig løsning, så vi tror at web er gratis. Alle kan legge ut informasjon, og så det å betale bare for rettigheter, det er kanskje lettere å betale for fysiske produkter. Så er spørsmålet, hva kan vi vurdere kvaliteten? Web konkurrerer noen ganger med TV og aviser, og mye av jobben med data er å omgjøre den til informasjon, og det må vi uansett gjøre selv. Er data som vi kjøper, de velegnet til vårt bruk, i riktig form, og hvordan skal vi betale? Det blir sagt, vi trenger noen sånn mulighet for mikrobetaling, så vi betaler 10 øre per side eller et eller annet sånt, men det har ikke slått til. Så det som er modell i dag, det er gratis pluss abonnement. Her er et mitt eksempel. New York Times tar $1 for en artikkel før. Så jeg har funnet 50 som virker interessant. Jeg har betalt og lastet ned artikler, finner ut bare 5 av de har interesse. Så bruker jeg bare informasjon til slutt fra én artikkel. Det her er omtrent rimelige tall nedover. Ok, da har du brukt $50. Du har lastet ned 50 artikler, skannet 50, lest 5, studert 1. Så det du egentlig har betalt er $50 for én artikkel pluss arbeidet. Så det er vanskelig å ta en realistisk pris for sånne ting som det her. Men den betalt per nedlastning, den modellen man går vekk fra, så er abonnement blitt disse løsningene. Fordeler på web, pornografi, utnytter multimediemulighetene. Privat, du er kanskje litt mer skjult, men på andre måter kan dette overvåkes. Det er tilgjengelig, stort tilbud, rimelig lagring, markedsføring gjennom spam. Et av de få eksemplene er når man selger informasjon til vanlige folk i pornografi. Men her også har de problemer med gratistilbud. Og de sier gratistilbud er så omfattende at det ødelegger bransjen. Så det er ikke lett å selge noe som andre kan legge ut gratis. Intranett, det er det vi har internt i en organisasjon. Og egentlig så virker det som at intranett-ideen er ferdig med å dø ut. Så man har et nett, så det er stort sett åpent for alle. Fronta er vårt intranett på høyskolen. Men det er jo veldig begrenset som et nett, da det er egentlig bare mer kursorientert. Men stort sett så bruker man mail internt. Kan man lukke til Facebook-grupper, det er jo en del av vårt intranett, kan du si. Men ellers så har man en webside som er tilgjengelig for alle. Men det er viktig, det er effektiviserende og kvalitetsforbedrende. Og de gir store muligheter. Pappen til å bygge opp felles rutiner, felles hukommelse, felles datakilder. Den rørleggerkjeden jeg jobber på, de har websider der du må logge inn. Det er altså et intranett for de som er medlem av organisasjonen. Vi kan utnytte det subspråket vi har internt i en organisasjon, for eksempel på høyskolen med kurskoder og den type ting. Det kan være åpent tilgjengelig eller kun internt. Det kan være formalisert eller ikke formaliserte data. Og man kan bruke skjema for å formalisere. Men intranettet, jo da, det brukes, men det har nok ikke fått den betydningen mange trodde. Ekstranett, det er et intranett der du tar kundene med deg. Så kundene kan da logge inn. På OC Metall har vi laget et sånt nett der kundene har tilgang til databasen. Selvfølgelig bare til sine data i databasen.
Postverket gir oss tilgang til pakkesporing, Amazon til ordresporing, og det er altså mulighet til å begrense tilgang. Stort sett får du tilgang bare til dine pakker og dine ordre. Kommunikasjon med kunder, e-post. Ja, vi kan nå mokke på noe mer her. Hvorfor ikke chat? Vi kan ta webside her også. Ok, vi skal kommunisere med kunder. Den beste måten er jo egentlig å la kundene få tilgang til informasjon via en webside. Det koster oss veldig lite. Vi må vedlikeholde websiden, men kundene gjør jobben selv. Hvis jeg ringer og ber om informasjon, så må noen ta den telefonen. Snakker jeg med de i et kvarter, så koster den bedriften 200-300 kroner. Hvis jeg finner svaret selv på websiden, så er det egentlig gratis. Jeg kan sende chatet, og som vi snakket om før, det egner seg der du har ganske formalisert kommunikasjon. For eksempel er det alle er ute etter å gjøre det samme, for eksempel i en bank eller et reisebyrå. Fordelen er at en saksbehandler kan betjene mange kunder samtidig. E-post kan du sende inn. Da kan du ha at kunden lager et blankt ark og skriver en e-post på den, eller du kan ha et skjema. Men vanligvis vil skjema på e-post heller være formalisert som et webskjema. Formålet med den er at du får data i riktig felt, forsikringsnummer, navn, adresse og så videre. Ulempen er at det kan hende kunden har disse dokumentene som en e-post eller som et dokument, og da må du også ha muligheten til å sende vedlegg, for ellers må kunden fylle ut det her på nytt igjen. Jeg sa at en del trykkerier har de webskjema som eneste kommunikasjon. Vi har laget et ferdig anbud, en e-post med en beskrivelse. Da gidder jeg ikke å fylle ut webskjema rundt omkring på forskjellige trykkerier. Så det sendte jeg kun til de trykkeriene som hadde e-post. Automatiske svar, bare hvis du sender et innlegg til VG eller Aftenposten, så får du en mail tilbake med en gang. Takk for innlegget. Står det betingelsene for innlegget? At de ikke betaler honorar, at hvis du ikke har hørt noe i løpet av en uke, så kan du regne med det ikke blir trygt, at de forbereder seg retten til å legge innlegget også på nett og sånne ting. Salgsøyemail. Skal vi sende ut reklame for vår nye modell snøfreser når kunden har problemer med den hun kjøpte i fjor? Nei, da sender ikke vi ut reklame. Men når kunden har problemer med den hun kjøpte for 10 år siden, så kan vi svare en mail. Kunden sier at jeg har problemer med snøfreseren min, sant? I modell sånn og sånn og sånn, han vil ikke starte. Da kan jo datamaskinen lage et automatisk svar som sier at skal du ha service på den modell sånn og sånn, så må du henvende til vår reparasjonsverksted på denne telefonen, denne e-posten. Og så siden den, du ser at den modellen er 10 år gammel, så hiver du på en reklame for en ny snøfreser. Og så gir du innbyttepris på den gamle, slik at hun blir fristet til å skifte. Det kan du gjøre. Men som sagt, hvis det var den snøfreseren han kjøpte i fjor, så er det en annen kommunikasjon. Men jeg tror at her kan du gjøre veldig mye med at datamaskinen sender opp et forslag til returmail, og så er det noen som sier ok, send, send, send. Nei, den vil jeg redigere litt på, og så trykker du send. Så automatiske svar som blir vurdert av en person er en veldig god løsning. Veldig effektivt. Ingen skriver mail, datamaskinen skriver mail, men noen ser på den før han blir sendt. Kontaktskjema. Greit nok. Kan legge med vedlegg. Men du må legge inn ganske mange opplysninger her. Jeg forstår ikke hvorfor du må både ha e-postadresse, navn, adresse, postnummer og telefon. Du må jo ofte nok ha den ene eller de. Så på en måte virker de har ikke forsøkt å gjøre det enkelt for deg det her. De vil kanskje ikke ha sånn kontakt. Hva er fordelen med kontaktskjema? Hva er svakhetene? Jeg har svaret her. Fordeler. Forenkle struktur. Dette skjemaet strukturerer det for oss. Du kan automatisk formidle det til riktig saksbehandler ut fra den informasjonen der. Du kan sende fra hvor som helst. Du trenger ikke en e-postadresse.
Du trenger ikke Outlook installert maskinen din, og du sender via websiden. Vi unngår spam. Skjema monteres, monterer vedlegg, det er nesten en nødvendighet. Hva samme melding, for eksempel et anbud skal sendes til flere, det snakket vi om, da kan det være tungvint å ha sånn webskjema. Du får ikke arkivert det her i sendmappen din. Det er kanskje den største ulempen. Når du henvender deg til organisasjoner via webskjema, så får ikke du en kopi. Det vi gjør på Turbokforlaget er å sende kopi tilbake med en gang, så du får den i innboksen din i hvert fall. Sant? Og det gjør vel SAS også. Kanskje både skjema og e-post er en god idé? Ok, hvis vi har formaliserte omgivelser, så kan ofte datamaskinen gi automatiske svar. Men siden vi aldri vet helt hva brukeren spør om, altså klart, når du er på en webside og brukeren vil se på saldoen på kontoen, det faller inn i boksen her. Det er 100% formalisert, dette gjøres automatisk. Hvis kunden chatter med oss og spør hva med avtalesgiro, så kan datamaskinen fortelle om avtalesgiro, men det er en person som ser på svaret før det blir sendt. Det er det jeg kaller semi-automatisk. Og hvis personen kommer til oss for å låne 30 millioner til en ny fabrikk, da håndterer vi det manuelt. Så hvis vi er en bank, så bør vi ha alle tre kommunikasjonsformer fra 100% automatisk til 100% manuell. Nå vil selvfølgelig den manuelle behandlingen også gjøre at banken bruker dataverktøy for å finne ut om du skal få låne disse her 30 millionene. Så det er også delvis, men det er i hvert fall en saksbehandler som gjør jobben. Så i forhold til sånn åpen lukket vi snakket om før, så kan vi vurdere kommunikasjonen ut fra det. Fordelen med den automatiske er at den er gratis. Fordelen med den er at den er fleksibel. Men den koster penger. Snakker vi med saksbehandleren en time, så har det gått 1000 kroner for bedriften. Løsningen i kundekontakt er å forstå at kundene har forskjellige behov og forskjellige kompetanse. Tilby alle løsningene webaksess, webskjema, e-post, chat, Facebook, telefon, brev og personlig kontakt. Tilby hele skiten. La kunden velge den løsningen de helst vil. Men prioriter de billigste løsningene. Så helst vil du at kundene skal gjøre jobben selv via webskjema. Dernest vil du at de skal ha kontakt med oss på chat. Dernest vil du at du skal sende inn et webskjema. Dernest en e-post. Dernest ringe oss. Og helt til slutt vil du ha personlig oppmøte. Så forsøk å filtrere ut prosentene. Er du heldig, så vil du kanskje bare ha noen få prosent som møter opp personlig. Og noen få prosent som da gjør at du får store kostnader med å håndtere det. Så det er masse sånne... Tegn din egen jakke, finn riktig maling til huset, tegn ditt eget IKEA-kjøkken, beskriv din personlige forsikringspakke. Dette jobbet vi med på 90-tallet allerede. Finn reiserute. Hvorfor brukes de her i liten grad? Veldig ofte så sier folk, ja, IKEA har en sånn kjøkkenprogram. Har du brukt det? Nei. Og det er kanskje at de blir litt lett komplekse. Og før var det også sånn at de krevde tillegg til browseren for å kunne brukes. Så du, altså, hvis du skulle se Hondaen, du kunne, Hondaen min gamle CRV, så du kunne inn på Honda sin side, så kunne du rotere bilen opp, ned og sidelengs, se den nedenifra og ovenifra. Flott gimmick, men du måtte laste ned en plug-in for å gjøre det. Det er jo ingen som gidder. Og det interessante er, går du på de bilsidene i dag, så de er mye mindre fancy i dag enn de var for 5 år siden. For 5 år siden skulle jeg kjøpe en Opel til kjæresten min, en sånn Opel Corsa, og så var jeg til forhandleren som sa at det var fantastiske, flotte animasjoner på de websidene, men jeg klarte ikke å finne ut hvor mange airbagger det var i bil. Og så sa forhandleren, det er akkurat det har vi kritisert på. Det er for mye fancy deal og for lite informasjon. Sant? Når du vurderer flere biler, så var kanskje det et viktig poeng for folk. Sant? Hva er CO2-utslipp, hvor mye bensin bruker han og sånne ting. Du må gi faktaopplysninger. Så animasjonen, den kan kanskje komme i tillegg, men problemet er at det var deal. Og du bruker tid på DIL, og det står i veien for den andre informasjonen. Så det er kanskje viktigere å bruke tiden på å lage gode websider, funksjonelle websider, enn å lage fancy websider. Men det går an å kombinere, og noen klarer det.
disse her luksusmerkene har jeg sett på. De har fine websider altså, og som er ganske lett å bruke. Så her har de klart å kombinere brukervennlighet med flotte sider. Kanskje vi skal velge kontinent først, Europe. Har ikke det butikk i Norge? Det var dårlig. Paris. Ja, hva så? Vi må velge opp professionalt. Ja, vi må velge der også. Jo da, så disse sidene her, og så når du kommer ned til sånne basisting, så er de ikke lenger fancy. De er fancy i prestasjon av produktene sine. Skal vi se, hvem andre har vi her vi kan... Hvem var det jeg søkte på sist? Hvem som lager sånne fine håndvesker? Det er Dior, parfym og klær. Så har vi, hvis jeg glemmer de navnene. Gucci? Gucci var det, ja. Her skjønner du, de her synes jeg var fancy, altså det må jeg si. Her for eksempel. Altså du kan spole frem at det kanskje går litt sakte. Hvorfor kan ikke jeg... Nei, de her skal være klikkbare. Der var den i hvert fall klikkbar. Da får du den frem i etter hvert forstørret. Ikke noen billige saker det her. 15 000 kroner. Ja, så her, views, du ser den fra forskjellige sider. Ja, det gikk litt sakte. Så er det forskjellige variasjoner. Står det hvor mange det er, så du vet at du kan spole. Jeg synes dette her er kombinasjon av en enkel webside og en elegant webside. La oss si vi går til checkout nå da vi kjøpte denne her håndvesken til 1800 euro. Da begynner det å se mer ut som MPX eller hvem som helst. Så det er kombinasjon av en funksjonell og en elegant webside. Men altså, det er jo helt klart at Dior og Gucci og alle disse andre de selger design, så de må ha en design av websider, men samtidig er det klart på mer funksjonaliteten. I motsetning til Hurtigruten, som vi har snakket om før, som har en webside så de forsøker å få frem masse fine bilder, og det er greit nok, men det er nesten umulig å bestille billetter her. Kanskje en av den mest kritiske og dårligste siden jeg har sett. Jeg ser om den er blitt bedre siden sist. Det er alltid spennende. Molde til Trondheim. Ja, nå har de fått via Kirkenes der. Veldig smart her, for det vil man ikke ha. Det fikk du automatisk sist, så vi husker det eksempelet mitt. Jeg vil reise, ja, 21. oktober, sant? Ok, jeg vil reise i dag, jeg er to voksne. Søk.
god tid. Ja, du kan pin... Nå er de... Se her. Midnatt, sol. Nå er det blitt mye bedre enn det var før. Haha, jeg har kreftet så mye på dem. For nå, for det første, får du lov å bestille i dag. Før måtte du bestille 3 dager før, sant? Det er en feil de har fått vekk. Så den var bra. Her får vi prisen, så kan jeg velge, før måtte jeg velge reise uten lugar for å få lugar. Nå har han valgt innvendig lugar, standardvalget sannsynligvis, det er de fleste reiser med. Men vi vil jo selvfølgelig, vi har allerede vært på Gucci og kjøpt jakke til 1800. Minibar står det, det har blitt litt dyrere, men jeg synes det her var greit. Jeg har skrevet flere artikler og flere kronikker om å bruke Hurtigruten som et dårlig eksempel. Akkurat som jeg sa til dem, tilleggene må komme med. Sant? Du kan bestille andre tillegg, utreisepakker, hjemreisepakker. Det er ikke aktuelt for meg, så jeg bare tar bestille din reise. Men akkurat det jeg sa, i stedet for å tvinge deg innom de der, så har de det som et tilbud. Gjestetype voksen. Nå er vi tilbake i businessen. Kanskje er det litt mye informasjon. Ja, det var 2 passasjerer her. Ja, greit. Nei, men det her var positivt å se, for det at før hadde det vært komplett umulig, og nå virker det som at det er en ganske bra side. Du kan jo velge den i øvingen hvis dere vil sjekke om den er blitt bedre. Men det så i hvert fall veldig bra ut nå. Ja. Mer avanserte anvendelser her. Det er... Bygg din egen hånd da, klær Romsdal i 3D. Vi skal ikke bruke den, men vi skal bare se her. Romsdal.com, de har gjort en del nyttige ting. De har satt opp noen skilt rundt omkring og merket noen ruter. Og så har de laget et fancy 3D-verktøy. De har jo støtte fra fylkeskommunen. Hva er feil med det her? Jo, feil er at hvis du skal bruke det for å finne veien, for det første så finner ikke du veien via en 3D-tegning. For du står aldri med det perspektivet. Da må du være oppe i et helikopter. For det andre så har ikke du med deg det her ut på tur. Det er en dynamisk applikasjon. Og på, selv om du har mobiltelefonen med deg, så skal det godt gjøres å finne nettkontakt oppe i fjellet. Så sånn, den her er egentlig null verd. Det du trenger er en god beskrivelse, gjerne med et 2D-kart som du kan printe ut, ta med deg i lommen, for det er det du trenger på fjellet. Så dette her blir en sånn fancy versjon, og så i tillegg så har du problemet med at det er såpass fancy at det ofte ikke virker. Kanskje vi har tatt det vekk også. Webkamera, Skogedalen. Mm. Jeg er litt spent på om de har fjernet det der, for nå er jeg... Jeg tror de har tatt det bort. Skal vi se fottur. Det har vi allerede valgt. Alle områder. Innfjorden. De har gått ta en som jeg kan da. Det var jo ikke innfjorden, ja, men vi skal til Isfjorden. Vi. Røvdal, men der skal vi. Den var jeg der sist. Det her ja, nå er det rent tekstlig beskrivelse. Kanskje vi mangler, vi har kart her da. Så den 3D som de hadde før virket som de er fjernet. Det var en veldig god idé. Eneste som jeg litt kanskje kritiserer her, er at du kan lage PDF. Og hva får du da? Ja, da fikk du
akkurat det vil jeg si. Du må få kart og beskrivelsene i ett. Supert. Det er en fin pdf med zooming på kart og sånne ting også. Og så fra hvordan klarer jeg å komme ned hit? Har du spørsmål? Hvis du går tilbake på den siden du har. Men, så den som jeg ligger bakom. Ja, men den som ligger... Hvis du går ned så står den på 3D, helt nede. Der er jeg turen i 3D, ja. I hvert fall dyttet det ganske vekk. Før var det det som du fikk opp som default. Og det er greit å ha det som en sånn ekstra applikasjon, men jeg vil aldri bruke penger på å utvikle, for det har ikke noe altså, du ser at vi må gjennom en del prosesser nå, bare for å kjøre den der 3D-en, sant? Og det er det som er problemet med alle disse fancy tingene. Det er for mye arbeid. Og så har vi et problem til, at 3D-brukergrensnitt er litt ekkelt å håndtere. Og hvor ble det av? Jeg tror ikke det virket, jeg. Jeg tror han døde ut. Nei. Så kring han til. Nei, det bare gjør installasjonen på nytt igjen. Det er vanlig, folk tør ikke, altså jeg vil ikke uten stål på maskinen min hjemme, men jeg gjør det på denne maskinen her da. Jeg ser hva som skjer nå. Der, jeg fikk ikke se mer enn i sted. Bort at ikke den... Ja. Og så... Veldig fancy da. Og så for at her er det litt mye skygge. Ja da, nemlig det var en fin beskrivelse av turen gå opp dit. Så det er helt greit å ha det som en sånn ekstra finesse, bortsett fra som du så at først var det den måten de beskrev turene på, og nå er det her blitt en sånn alternativ opsjon, og da er det helt greit. Men jeg vil kanskje si at jeg vil ikke bruke penger på det her da. Det jeg vil bruke penger på, det er... Hvorfor får ikke jeg... Får ikke lukket det her? Jeg må kanskje lukke den, ja. Dette her var mye smartere. Dette er det du trenger. Men det var jo fint å se turen i 3D for all del. Det eneste at jeg klarte ikke å scrolle her, men det er noen annen sak da. Jeg kan sikkert printe hvis jeg skriver ut her. Ja. Flott. Dette var jo, den her er veldig god. Det er den du trenger. Den 3D-en trenger du ikke. 3D-en sikkert koster mye penger å gjøre. Og før så fikk du dette som eneste variant, nå er det en tilleggsvariant, og det er en helt annen sak. Men altså, vær litt forsiktig med fancy løsninger. Det er veldig artig å lage det, det er ikke sikkert brukeren setter like mye pris på det. Skal vi snakke litt om, altså dere har lov å ha innvendinger også, hvis dere er uenige med det jeg sier. Men jeg tror at for Hurtigruten og alle andre, så er det viktig å få plass til funksjonelle. Men det er klart, hvis du skal lage websider for Dior eller Gucci, så kan ikke du komme med en funksjonell side som ser litt primitiv ut. Den skal designes av designer, for det er en del av imagen, sant? De skal ha flott design i produktene, de skal selvfølgelig ha flott design i websiden. Jeg mener at det er noen av de beste websidene jeg har brukt, for de klarer å kombinere design og brukervennlighet. Lett å bruke. Du gjør ikke så mye feil. Du kommer inn, du finner frem, du klikker på et produkt, du får se det fra alle mulige sider, du blir fokusert opp. Og denne ideen der med å ha vesker i hyller er jo ganske smart. Den har de hatt i mange år. Så det er nesten som i butikken, sant? De simulerer det du har, at du går i butikken, og så tar du ut en veske som du kan se på fra alle sider, legger den tilbake igjen. Du gjør det samme på nett. Så de har brukt veldig flinke designer. Hurtigruten har hatt mange fine bilder, men elendig funksjonalitet. Nå virker det som de har fikset det. Og det er akkurat det jeg sa. Før hadde de sånn rundreise og distansereise, og det er ingen som forstår forskjell på de begrepene. Altså rundreise, du tenker Molde, Trondheim, Molde, er det en rundreise? Nei, det er en distansereise. For rundreise er sånn turistreise. Så jeg sa, glem forskjell på de to tingene, for det er det samme dritten. Jeg skal fra Molde til Trondheim,
ok, hvis jeg var en turist, så kunne henne skulle fra Molde, Kirkenes til Trondheim. Men det tok de på første siden. Så jeg sa Molde Trondheim direkte, ferdig med den. Og så viser de det som skal til for å komme fra Molde Trondheim, og så kan de gjerne selge ting i tillegg. Nå er det Molde Trondheim ikke så veldig mye å selge i tillegg, det kan være middag og frokost. Men sier du da fra Bergen til Molde, så om sommersesongen så går han gjennom Geiranger, og da kan det godt hende at om jeg skal fra Bergen til Molde på jobb, at jeg likevel er villig til å ta den bussturen over Trollstigen, for jeg har aldri vært der, sant? Så jeg sa, disse turisttingene, du kan ikke skille og si, her har du en fyr som reiser med Hurtigruten i Jobbøymen, og her har du en turist. Det kan være samme type person det, som kan være interessert i de samme tingene. Det er klart, hvis du pendler med Hurtigruten Bergen-Molde, så er det ikke sikkert du er interessert i det, men da bare klikker ikke du på det, da bare hopper du forbi den siden. Men hvis det er første gangen, og tenker du, nå var jeg invitert til å holde det foredraget i Molde, nå har jeg lyst til å reise med Hurtigruten, for jeg har hørt så mye om Hurtigruten, og aldri reise med den, så tar du Hurtigruten. Og da kan det hende du vil ta det turisttingene, guiding og andre ting. Guiding i Ålesund og busstur fra Geiranger til Molde. Det kan hende du sier ja til de tingene, fordi de interesserer deg. Så i stedet for å skille på kategori, turist og distansereisende som er umulig, så sa jeg behandle under ett. Så nå har de gjort akkurat det som jeg foreslo på et foredrag i HD Tromsø for lenge siden. Men det her tror jeg tredje eller fjerde versjon etter det. Greit, da skal vi se på, vi har kommet til online symbolske tjenester. Skal vi ta noen case-studier da? FN. Internettbank, ideell for databehandling og internett. Hvorfor det? Formalisert, lite inn data, du kan automatisere, store fordeler allerede i dag. Er det nye muligheter her? Ja, for eksempel, så kunne banken si til meg, du, hva hvis du har alle kreditkortene og bankkortet hos oss, så kan vi gi deg automatisk regnskap og budsjett for hvert år. Sant? Men da må jeg alle kreditkort i en bank. Så det er en fordel fordi, sant? De sier vi gir deg en totalløsning, da setter vi opp hva du har brukt. Vi kan sette opp budsjett for neste år. Automatisk rådgivning. Vi ser av ditt kreditkort at du har bodd på Hilton-hoteller 4 døgn. Er du klar over at da kan du få en sånn rabattavtale som vi har med Hilton? Så videre. Kan jeg si til banken min, du, jeg gidder ikke holde orden på hva som er billig strømleverandør. Fiks det for meg. Og hvis mange kunder gir det, så går banken til Ista Kraft eller til Norges Energi og sier, vi har 10 000 kunder som vil ha strømavtale. Hva slags tilbud gir du oss? Banken kunne være vår forhandler. Så banken kunne være vår automatiske økonomiske rådgiver. Men det virker som de har gitt opp. Altså, de har laget internettbanken, og så er de ferdig. Da er ikke de giddet å utvikle videre. Aksjemegler. Tidligere brukte meglerne mye tid på å håndtere og kjøpe aksjer. I dag kan vi kjøpe selv, med meget lav kurtasje. Hvorfor det? Kjøpet foretas automatisk. Så har du også aksjeroboter som utnytter små variasjoner i kursene. Så de starter om morgenen med 0 aksjer, så kjøper de for milliarder i løpet av dagen, og om kvelden skal de også ha 0 aksjer igjen. Og da er de tjent på små forskjellige kursvariasjoner i løpet av dagen. Dette blir automatisert. Det er ingen fremtid å være aksjemegler i dag. Kan vi tenke oss roboter også for kjøp av hus og leiligheter? Det er egentlig veldig rart at det er ikke automatisert allerede. Men det er noen som gjør det sånn. For en vanlig megler tar kanskje et ganske stort honorar. 2%, 5% av summen for å selge en leilighet. Kan du si, men de gjør noe papirarbeid, men ikke det er sant. For papirarbeid gjøres av egne firmaer som har spesialisert seg på det. Og det også skjer veldig stor grad automatisk. Du kan tenke det er kanskje greit å ha en person som viser frem leiligheten, men du kan jo gjøre det selv. Og budgivning og alt kan skje automatisk. Du trenger egentlig ikke en eiendomsmegler. Så jeg tror nok at for 5 år siden var aksjemegler et fremtidsyrke. Bare for 5 år siden. Kanskje litt før finanskrisen 2006-2007.
I dag så er nesten ikke aksjemegler igjen. Det er automatisert. Mange vil bli eiendomsmegler i dag, for det er masse penger i det. Jeg tror ikke at det yrket eksisterer om 10 år. I hvert fall betydelig nedskalert. For det er ingenting i veien for at det ikke er salg av eiendom, og så kan det automatiseres. Det er ikke like formalisert som aksjer, men du kan holde de ikke-formaliserte delene utenom. Det er selve visningen. Men å lage annonser kan skje automatisk. Du må selvfølgelig ha en fotograf som kommer hjem til å ta bilder, men den leier du utenom. Fotografen legger leilighetene inn, legger bildene inn på nett. Finn setter automatisk opp en annonse for leiligheten. Andre dokumenter hentes fra eiendomsarkiv og sånne ting. Så har du visning, og etter visning er det automatisk budrunde. Alt dette kan gå automatisk. Reisebyrå har vi snakket mye om. Så da har vi tatt den. Reisebyrå har vi dere i øvingen. Langt heil er et eget emne, det begynner ikke på nå. Det tar vi neste torsdag. Det blir altså ingen forelesning mandag, ingen forelesning tirsdag, neste forelesning torsdag fra 10.15 til 12 i det rommet her. Da mister vi en forelesning, men som dere ser så ligger vi godt an.